Altså når man på hver sin side av en lenke, så det jo selvfølgelig litt nyttig å ha litt tyngde. Altså det kan man bruke, altså massen sin for å styre den andre. De kan ikke komme lenger fra hverandre enn 3 meter. Det begrensningen på denne læreheimen som mellom dem. Så nå klarer de heller ikke stikka, som har vært Argons strategi gjentatte ganger. Så sånn sett så kan man nesten si at det handball som definitivt har alle fordelene I denne matchen her, altså. Ja, det kan du jo si, og det kan denne Argon synes det litt for også, men det får seg for sent igjen, altså. Nå får Argon prøve å bekke opp alle av oss mot han Norges beste rester og alt det der, med å vinne den kampen her. En del av oss kanskje imot den. Begge festa I reima, da det bare å sette I gang her. Denne ball jo ikke travelt med å ta Argon, han vet at noe kan ta bruk I den tiden han vil. Altså fordi at, tenkte jeg hvor lenge disse gutta har ventet på dette, eller spesielt hvor lenge Hannibal har ventet på å få denne kampen som vi nå skal se. Hannibal har ventet og Argon har fryktet. Ja, ikke sant? Jeg tror nok han ene har sovet bedre om natta enn den andre, selv om... Selv om begge to har hatt hver sin grunn til å tenke på denne kampen. Da I gang. Det bare et stort glis. Ja, vi kan se hvor langt dette her går da. Skal du prøve å dra ut Hannibal nå? Det det du prøver? Det lykkes godt med det, altså. Nei, han blir dratt inn igjen. Det kan godt være bare at han tester grensene, sånn som andre irriterende tenner. Sveier som en liten sill ute på fjorden. Nei, han nok ikke noe. Han tester hvor langt ut han klarer å komme. Rett og slett. Det ser ut som han prøver å tenke. Har han noe som jeg ikke har fått med meg helt her på denne Argon? Han er ikke dum. Langt ifra dum. Han en utspekulert liten irritasjonsmoment. Nå et helt trekking på gang her. Men når det kommer til styrke, så tror jeg nok Hannibal faktisk ikke trenger noe her. Oi. Det Argon som på offensiven her I hjørnet og slår flere slag mot Hannibal. Jeg lurte Hannibal der, for det ikke noen styrke I konkurrens dette her. Jeg tror så det kvarstet. Der glemte nok Argon en tidssekund at han dokker var festet, og når som helst kan Hannibal bare jenke det tilbake. Det ser som Hannibal har litt fanget der. Det går han til angrep på midtseksjonen til Argon. Jeg ser at den reimer landet at den bør ikke ha noe problem med å manøvrere seg når man flytt I ringen. Da. Nei, det jo noe av meningen her også, for det skal ikke være begrensning I bruk av ringen. Det rett og slett bare for å hindre motparten å kunne stikke av. Og det heller ikke lov til å bruke den reima for å kvele eller andre sånne ting. Så det også helt klart, altså. Selv om det sikkert frister. Så vil det føre til diskvalifikasjon hvis det blir forsøkt, altså. Nei, her ser jeg faktisk I papirene mine, Trim, at den reima tillatt til å bruke som en vil, altså. Den det? Ja, den faktisk det. Da kan det jo faktisk brukes til både en og andre. Kverling? Ja. Mord? Drap, liksom? Det kan faktisk brukes til å piske hverandre med. Ja, det lov! Ja. Nei, det skal jeg ikke ha vekk, men altså... Seriøst? Kan du kvele den andre med? Nei, det står her at Reime tillatt bruke som våpen. Vi får se det tilfelle, vi får se hva Dommersing Magnus gjør hvis det kommer opp. Ja, senere. Ja, men det gjør jo dette her spennende, altså. Ja,
jo selvfølgelig også innenfor Norges lovers grenser. Så det lov til å kvele den sånn der inntil. Ja, så her har vi allerede dette her I bruk, ja. Det ser ut som at det telt som et submission-grep I den kampen her, altså. Ja, det ser som at, for da må vi bare følge med at, at handball ikke dør. Ja. Der har nok Argon funnet en god strategi. Det gjør jo denne kampen ekstremt farlig, strengt tatt, altså for hvor grensa. Nei, nå enig I tauen, så nå må han jo slippe. Ja, for den regelen jo med som vanlig. Ja, kanskje. Den reageres ikke på av dommeren. Dommeren kan definitivt reglene bedre enn meg, men forholdskansler. Alt lov I denne kampen? Nei, det ikke noe til å bruke den. Den kan ikke gå og finne en stol, for eksempel. Åh, se her! Det veldig lite lurt å klatre på toppen av taua når motstanderen bare kan dra det ned med en liten kraftanstrengelse. Åh, Spinebuster! Fort opp, fort ned. Det jo tanken med den bare greia her at det skal være nærkamp. Åh, her noen voldsomme slag. Fortsatt ikke lov med knyttneve, altså. Jeg har ikke reagert på det heller. Det jo ingen no DQ-match, men det kan hende dommeren la litt mer gå gjennom finalen på grunn av alt fart. Åh! Spark rett I strupen! Rett til Adams-epple, faktisk! Ja, ja, han har jo blitt litt kvart med tauet der Hannibal, så det gjorde nok spesielt vondt. Det hjelper nok ikke. Så en ting du avhengig av, uansett, det luft. Og halsen til Hannibal får kjørt seg. Han får slått luften ut av magen, og, og I tillegg så får han begrenset luftinntaket med både regn og andre ting. Ja, der bruker regnet som en slags støtte til en neckbreaker. Det mange kreative måter man kan bruke den regnet på I den kampen her. Jeg trodde det var ikke du selv på en gang, Argon. At du kan pinne Hannibal bare ved å stå litt på en sted. Nok mest for ydmykelsens skyld, altså. Og der ser vi. Ja, var det svært det jeg var forberedt på å se. Det jo veldig tidsriktig, da, disse Fifty Shades of Grey-dager. Ja. Argon ikke min Christian, altså. Reim eller ikke, dette gulvet på bull, det gir ikke etter. Nei, det har flere fått erfare tidligere I kveld, og begge ut for Reima på utsiden. Hva har Argon tenkt det her? Han kan fort bli reven her. Nei, han hopper på med en close line. Sender Hannibal igjen ned mot det nådeløse tregålet. Jeg ser ikke at publikum faktisk har rømt setene sine. Nei, den har nok vært. Vi har vært på show før og sett Hannibal komme litt for nærme I høy hastighet. Rett I hjørnet der også. Ja, han snitter og gjør det med hodet der og velter over den setet der. Det var greit at ikke det satt publikum akkurat der. Der har vi sett før Hannibal går, sett Argon på fanget til en fan og der de løs. Fordelen at ikke alle har fått plassene sine. Men altså denne kanten av ringen rent metal. Den kommer stål. Vi inn igjen, og Hannibal prøver å få opp stemningen her igjen. Publikum settes ned igjen. Ny spinebuster der. Hannibal, var det den avgjørende? Og ja. Han prøver å se på en Boston Crab, ja. Men blir fanget der. Argon smart I hodet, det vet vi til, kreativt gjort. Han har gått mot halsen og strupen på Hannibal hele den kampen. Ja. Det betyr at Hannibal ikke får snudd. Får ikke snudd Argon på ryggen.
Her kjemper de med nebb og klør. Både klarer Argon å unngå å bli snudd ned I den forferdelige strekken som Hannibal prøver å få ned på. Og han hindrer også Hannibal å få pusta. Da mister du også styrken I armene selvfølgelig. Jeg får en piskeslag til. Jeg ikke ferdig ennå, sier Argon. Han har bare så vidt fått inn noen ting. Må nok jobbe hardere hvis du skal sette punktum på. Dette bra jobba, Argon. Det så lett å få Hannibal på rygg. Der brukte han riktig grepet for å vippe over. To. Nei, det blir ikke tre. Det ikke så lett å like Argon, men, men han skal faktisk ha for innsatsen sin I denne kampen her. Ja, han har gjort en god jobb. Ja, Hannibal. Har pulken bak seg I hvert fall, og får nye krefter av det, og opp på repaen, men der kommer han så ned på en. Får Kolbøtte inn I ringen. Og der ligger han klar for kanonkula, som kommer der! Ja da! Så det viktig å få med, altså den, den støtten du har fra publikum når du I ringen, den jo helt uvurderlig, fordi at mens du selv føler at hele verden rundt deg rakner liksom, så hjelper den her ropinga og heinga fra publikum, det hjelper deg tilbake igjen til å finne den siste kreftene I kroppen din, så du faktisk går på igjen. Så publikums deltakelse her helt essensiell, altså den virkelig viktig. Og Hannibal har den på sin side nå, og han trenger den, for nå har Argon levert mye skade på Hannibal. Men klart, Hannibal vil ikke gi seg så lett. Han har ventet på denne dagen I 400 dager. Så ja. Han vil ikke gi seg før den der sagt strøket ned, altså. Nei, han kommer ikke til å gi seg frivillig I det hele tatt. Han kommer heller til å bli slått ut, eller besvimt eller noe sånt før han gir seg. Ja, absolutt. På et eller annet tidspunkt så må du gå gjennom hodet til Argon. Hva man gjør for å få Hannibal ned for 1, 2, 3? Ja, det viktig å få med, det viktigere enn om det vinn eller tap I denne kampen her. For Hannibals del så det rett og slett å få grisebanka Argon. Og her har han på skulderen, Simone Drop! Og det en god start på å grisebanka Argon, vil jeg si. For Hannibal så gjelder det rett og slett å få tatt igjen for alt det Argon har gjort mot nå I lengre tid. Ser jo bare hatet, bare stråler ut av ansiktet til Hannibal og Mos. Han gjør igjen for en piskeslag ja. Tidligere. Åh! Sånn føles det. Nei, kjenner den helt hit, og den bare går løs. Med alt han har, med alt som Det har vært en av tidenes strenge straffer opp igjennom. Dette 10 piskeslag, liksom. Det har vært en streng straff. Og Hannibal, han har ikke tenkt å telle eller gi seg det hele tatt. Dette her ikke bra. Det en gorilla press han skal til nå. Hannibal klarer ikke å komme seg gorilla ut. Gorilla press! DDT! En DDT fra en gorilla press. Jeg har aldri sett lignende før. Nei. To, tre! Hannibal tok hjem seieren med et fenomenalt grep. En gorilla press rett inn I en videre tid. Nå må han vel være fornøyd for nå. Nå får vi vel si at han rett og slett ærlig talt fikk grisebakk av Argon her på stedet. Han fikk oppresning for ugjerningen som Argon har påført. Det må ha vært veldig godt for Hannibal. Nå kan han komme seg videre. Sikte mot nye mål.